Og dette er meg på 2900 meter oppe i Pyreneene. Så jeg skal fortelle litt om hvordan jeg endte opp der, og litt hva jeg tok med meg ned igjen. Og som dere skjønner av titlen, så handler det om dataintegrasjon. Historien starter på en måte med at jeg har jobbet i Netlife i nesten 10 år. Netlife er et designbyrå i dag, men det har en veldig interessant historie som startet med brukertesting rundt 2000. Da var det en liten gjeng med folk som testet websider og sa alt som var feil med dem. Det ble masse rapporter og masse prosjekter og veldig mye feil, og så ble de lei av å bare si hva som var feil og ville være med og gjøre det riktig fra starten. Så startet Netlife med interaksjonsdesignere, det var da jeg kom inn. Jobbet med skisser og brukertesting og alt, og skisserte opp hvordan ting skulle være. Og så så man at kunden skrev dårlig innhold i de fine skissene, så hjalp ikke det, så ansatte man innholdsfolk, skulle være med råd i. Og så sendte man det videre til designbyråer som fortsatt ødela ting, altså in-house designere, front-end og så videre. Så sa vi på et tidspunkt at vi aldri skulle ha noe back-end, men vi endte der også. Det mørkegrønne området her oppe, her er hvordan selskapet vokste. Her oppe er Bergenskontoret. Det var da jeg flyttet til Bergen for å starte opp det. Og spesielt i den perioden der så begynte vi med full stack. Eller sånn. Vi hadde front-end-utviklere på en måte som kunne gjøre ganske mye. For teknologien ble jo enklere og enklere også. Så det var nesten bare tull etter hvert å få inn noen til å sette opp et CMS når det bare var det vi skulle. Sånn at vi gjorde mer og mer selv. Jeg hadde folk som kunne løse nesten et hvert problem som vi fikk, bortsett fra når noen sa integrasjon. Da var det hands down, og folk kikket litt sånn. Ingen ville møte øynene mine. Fordi integrasjon er gjerne et helt annet problem. Det er helt andre problemstillinger, og de, i hvert fall de som kommer fra frontens side, har veldig lite lyst til å jobbe med det. Mange kan ikke jobbe med det, og selv de som kanskje kunne gjort det, har egentlig ikke lyst til det, for det er så mye hårete greier og ting, og du blir aldri helt sikker på at du har fått det riktig og sånt. Og det er jo egne folk også gjerne som har utdannet seg innen dette her, så det er nesten et eget fagfelt for noen. Men jeg tenkte å vise bare noen sånne tilfeller der vi kom bort i noe som kan kalles integrasjon. Det ene var sider som dette her, det er fra NOH. På denne enkle lille siden så har vi innhold fra tre, i hvert fall tre forskjellige systemer. Det CMS er det ene, og så er det et sånt system som styrer på alle kursene og sånt, og så er det noen fagsystemer med noen regler for studentopptak og poenggiving og alt mulig sånt. Så her fikk vi en underleverandør som var med oss og så gjorde dette her, den integrasjonen. En utvikler som da var med og spesifiserte opp alt, fant ut hva slags systemer er det, hva skal komme fra hvor, og så satt han og koda i noen uker, og så leverte han noe som bare har funket siden. Veldig, sånn sett, veldig fin opplevelse. Det eneste som har gått galt er jo når de andre systemene begynner å levere ting på feil måte igjen. Mens det han gjorde, det har bare vært sånn som fjell. Her er et annet tilfelle. Dette er en nettside til Eni Vest, e-verk oppi, jeg husker ikke helt ord. Der dette søket for å se om du kan få fiber var hentet fra et baksystem. Den gjorde vi selv faktisk. Bare tenkte at denne utfordringen skal vi ta. Vi kodet det opp og det funket til slutt, men det var veldig mye styr. Ikke minst fordi IT-avdelingen hos kunden leverte det API-et, og de lagde det mens vi satt opp nettstedet. Så hver gang vi trodde vi hadde løst det, så hadde de noen endringer og noen nye greier, og så ramlet det sammen, og så måtte vi gjøre det igjen. Så det funker, og vi fikk det til slutt, men det var veldig mye styr. Her er et annet case, det er et mobilselskap som hadde innlogget mine sider, og det viktigste å vise til kundene her er jo hvor mye de har igjen av datapakka si. Problemet var bare at, for dette er en skisse, for dette tallet, 25%, det kommer fra et system som brukte 1 minutt på å regne ut det tallet. Så det var jo bare helt umulig å gjøre det. Hvis vi hadde vært litt tøffere der, så kunne vi kanskje ha laget noe sånn caching, noe som stod polla, eller et eller annet som mellomlag der. De burde selvfølgelig fikse det systemet, men i mellomtiden så kunne vi kanskje ha gjort noe foran. Men løsningen her ble at vi bare droppet det tallet. Så mine sider her hadde ikke et sånt tall, selv om det burde vært det. Så når vi begynte å se på integrasjoner i Netlife, så hadde vi gjerne en av tre løsninger. En var å ringe noen, det andre var å streve og slite mye, og det tre var bare å droppe hele greia, finne på noe annet. Og det var på en måte da jeg gikk opp på fjellet, for jeg var ikke helt fornøyd med denne situasjonen. Det var flere grunner også, jeg tok en permisjon og sånt, men det klaffet veldig bra, så
en av de problemstillingene jeg hadde med meg når jeg dro opp hit og var oppe i fjellet noen dager, det var dette med integrasjon. Det som plaget meg mest med det var kanskje at det blir et sånt svart hull i prosjektene. Ikke bare på penger og timer og sånt, men også på kreativitet og samarbeid. For når man kommer til den biten som handler om integrasjon, så er det ja, prosessene i et sånn designdrevet løp er gjerne veldig iterative. Vi starter å skisse opp noe, får innspill av kunden, tester noe, gjør det litt videre, koder det ut i en sånn første prototype, og tester det, og så utvikler det seg litt og blir bedre og bedre etter hvert som vi får erfaring med det. Mens integrasjonsbiten, så må vi si hva vi skal ha, og så er det noen som koder, og så får vi det, og så får vi håpe at det var det vi ville ha. Så det jeg på en måte har hatt som ønske er å kunne finne en måte å håndtere interaksjon på samme måten som vi gjør resten, at vi kan ha en sånn eksplorativ utvikling. Så når jeg kom ned fra det fjellet så hadde jeg en del ideer, og jeg bestemte meg for å slutte i Netlife for å prøve å lage dette verktøyet som jeg skulle ønske fantes. Så jeg skal fortelle dere litt om hva det verktøyet er, og så er det mye der som ikke er så veldig revolusjonerende, men jeg skal bare snakke om litt om det for at dere skjønner hva det handler om, og så har jeg noen prinsipper som gjør at jeg tror jeg kommer til å ende et litt annet sted enn det mange andre har gjort. Det er ikke så veldig revolusjonerende. I disse casene her så er det da, i hvert fall der jeg kom fra, så er det en nettside eller en eller annen webløsning som skal ha data fra noen forskjellige systemer, representert ved de tre boksene der. Og når man har en sånn litt naiv innstilling til integrasjon, at man bare må få dataene inn, så ender det gjerne opp med at man har tre sånne skreddersydde tilkoblinger på en måte, enten rett fra fronten eller fra en bakside eller et eller annet, men i hvert fall er det alt er innbakt i løsningen, og det er skreddersøm og sånt. Så det verktøyet jeg jobber med går inn i midten der, og så setter du da opp koblingen til de forskjellige kildene eller tjenestene i det verktøyet, sånn at du kan ha en vei og en måte å gjøre ting på inn i selve løsningen. Da. Det fine med det er jo at hvis den løsningen på toppen for eksempel endrer noe underveis, så kan man endre det der på den koblingen til verktøyet, og så vil alt det andre fungere som før. Eller hvis den blå, mørke blå der for eksempel ikke er klar når vi begynner å jobbe med det, sånn som det var tilfellet med det ene API-et, så kan man kanskje sette opp noen dummy data i stedet for, og så kan det fortsatt levere inn der sånn som det kommer til å gjøre, og så kan man jobbe på baksiden der med å justere til. Den siste der kunne jo for eksempel være at man trenger en form for caching på den, og bare slår det på i verktøyet, i stedet for å styre med det inn i løsningen der. Og når man har det på plass, og disse kildene her kan også være veldig mange forskjellige typer kilder, som det gjerne er. Kanskje en av de er enkelt API som gir JSON, et annet er SOAP API, noe er noe helt annet, som er kanskje noen leser fra CSV-filer, sånne ting forekommer jo fortsatt. Men det trenger man ikke å tenke på den siden, fordi dette verktøyet da skal håndtere alle disse tingene. Og når du har satt opp det, så kan du også bruke de andre steder, for eksempel i en mobil-app eller chat, sånn chat-bot, heter det vel, ja. Eller om det er andre tjenester som står og bruker disse data og kverner på de og leverer det videre til andre steder. Så at du gjør, tanken er at du har et verktøy der du gjør en sånn integrasjonsjobb en gang, og så får du det ut på utallige måter, og så er det mye ryddere hvor du endrer det da. Og for at dette skal fungere, så er man avhengig av noen adaptere, disse trekantene her. Det er verktøyet skal komme med en del sånn ferdige adaptere som kan ta alle disse forskjellige formatene, gjøre de om til en struktur som er forutsigbar. I praksis er det noe som kan uttrykkes som et JSON-objekt, eller en JSON-struktur, uansett hva som er på den andre siden der. Og det er noe som bredden i verktøyet blir hvor mange sånne adaptere vi klarer å lage. Men heldigvis er det ikke så mange forskjellige formater som skal til for å dekke ganske mye. Og så kan man ta edge-casen etter hvert. Det finnes en del verktøy som gjør noe lignende. Det finnes nok egentlig ganske mange. Men det jeg synes jeg ser er at de fleste av de er lagd for utviklere som kanskje kunne gjort det uansett, men det er enklere fordi jeg bruker et rammeverk. Så det som er mitt perspektiv i det, og som jeg leter etter, er jo et verktøy som kan brukes av folk som ikke nødvendigvis har så mye teknisk bakgrunn. Jeg tenker, man må jo kunne noe teknologi, man må skjønne at man trenger dette og sånt. Men jeg ser på en måte for meg designere som kan noe frontend-kode, eller frontend-utviklere, som jeg har som sånn målgruppe. Og så vet jeg at det er veldig mange andre også som kan komme til å få bruk for det.
Og det har gjort at jeg har tenkt at jeg må lage en brukeropplevelse som er så nærme dette som mulig, at du får et eller annet som identifiserer kilden eller tjenesten, for eksempel en URL, putter den inn, og så får du ut dataene. Det er liksom den ønskede brukeropplevelsen, og at systemet da skjønner hva ting er, og henter fram det riktige. Og så er det selvfølgelig autentisering og sånt noen ting, som man ikke kan klare å hacke seg rundt, og ikke skal hacke seg rundt, men da, at systemet kanskje da kan, sånn som vi akkurat hørt om, gi gode feilmeldinger og veilede, i stedet for å bare måtte si at dette er ikke riktig. Så det er på en måte målet med hele greia, at du, hvis du har fått beskjed om at her er det et API med innholdet du trenger for å vise på nettsida du bygger, for eksempel, så putter du det inn, og så skal du bli veiledet til å få se dette innholdet. Og da kommer vi til disse prinsippene som jeg på en måte la meg styre av når jeg har valg i arbeidet med dette her. Det ene prinsippet er at innhold er større enn struktur. Det er noe som vi har sett veldig mye når vi har gjort brukertester og sånt, at folk skjønner gjerne ikke strukturer. Utviklere er kanskje vant til å tenke på strukturer, men andre folk er ikke det. Men så når de ser innholdet som gir mening for dem, så er de med en gang. Og da kanskje de også skjønner strukturene, men gjerne ut fra innholdet da. Men de andre verktøyene som jeg har sett som gjør noe lignende av dette her, de har gjerne en sånn type grensesnitt som er visuelt, men du ser på en måte systemene og på et sånt overordnet nivå og metainformasjonen, men du ser aldri hva slags data du jobber med. Du ser kanskje at det er en tabell, kanskje du ser feltene og hvilke typer innhold det er, og så kan du sette på sånne operasjoner, men så er det først å slutte å se om du har gjort det riktige og får ut data. Så, jeg skal vise dere en prototype som jeg jobber med, som er interaktiv, som ser sånn ut. Og dette er noe sånn, av det jeg ser for meg, at dette skal funke. Da. Her har du gjort et eller annet og puttet i noe, så får du ut her er det data fra fakturaer, fra et fakturasystem, som du av en eller annen grunn skal bruke. Og du ser dataene med en gang. Det er ikke sånn at du bare får den, og så må du tenke deg til hva som ligger der. Sånt. Du ser dataene, og det er det du jobber med. Du kan bla deg gjennom her og se alt som ligger der, og det ligger nedover her i en slags struktur som jeg også prøver å gjøre litt sånn, ikke for Excel-aktig. Det er vanskelig å komme helt utenom det, men jeg prøver å gjøre det mest sånn intuitivt. Jeg har truffet på ganske mange som jobber med sånne ting som det her, som ikke klarer å forstå Excel. Så det er også en sånn greie man prøver å styre litt unna. Dette skal være at du, sånn opplevelsen er at du får innholdet, kan utforske det, og så ja, tolke det ut fra det. Og så tanker er om at etter hvert så kan det komme på en del sånn visualiseringer, for eksempel, for her ser du jo bare ett og ett felt, og en verdi, som kan være et ganske stort datasett, men den kan jo kanskje ha noen visualiseringer som viser spenn i data, eller om du kan klikke på disse her og se at dette feltet har alltid dette formatet gjennom hele datasettet, eller sånn som gjør at du kan også skjønne litt hva ting er da. Det er ikke sikkert heller du har dokumentasjon til dette her, så da må du tolke fra feltnavnet hva det er, men når du da i tillegg ser dataene og spenner i det, så er det også kanskje lettere å skjønne hva dette er og hva du skal bruke i det. Når du går videre så tar du da og trykker på de tingene du vil ha. Du vil ha kanskje den datoen der, og så vil du ha totalen med valutaen, og så vil du ha navnet til den personen som har bestilt dette. Og så begynner du å lage en sånn struktur som er enklere, og som er mer sånn som du, av det dataen du vil ha ut av det her. Da. Og du kan også gå inn på disse her. Nå kommer vi til det som jeg ikke har laget enda, men at du kan for eksempel si at dette er, her står det at dette er tekst. At du da kan åpne den, og så kan du sette inn sånne funksjoner som endrer det. Som alt er, du klikker på det, og så ser du hva slags valg du har, og så ser du hvordan det endrer dataene. Hvis du for eksempel sier at dette er en dato der, så vil det formateres som en dato som skrives ut som en dato, og så vil den, på en måte, så bygger du opp en sånn transformering av dataene gjennom å jobbe med dataene, og du ser hele tiden hva du jobber med. Det er det ene prinsippet. Vise innholdet er viktigere enn struktur. Det neste prinsippet er godt nok er bedre enn perfekt.
Det er, jeg jobber med JavaScript her, og mange av de som tenker på som målgruppen jobber også med JavaScript, så jeg har latt meg inspirere litt av JavaScript, og det er veldig mye rart i JavaScript, men, og det er ikke sånn jeg ønsker at løsningen skal bli, men jeg oppfatter at det ligger en slags filosofi i JavaScript. Jeg vet ikke hvor gjennomtenkt den var, men det er det jeg opplever når jeg bruker det, at det er en sånn tanke kanskje om at det, man skal gjøre det beste man kan med det man får inn. Sånn at hvis du tar du får et tall og en streng, og de skal legge sammen, så prøver på en måte systemet å tenke hva er mest logisk å gjøre med dette, i stedet for bare å si at dette går ikke. Og i JavaScript så er det jo en del rare ting som kommer ut av det, så jeg må prøve å gjøre det på en bedre måte, men det er i hvert fall målet, at jeg skal ta det jeg får og gjøre det beste med det, i stedet for å si at ikke det går. Og det vil jo være sånn som hvis du formaterer dette her til en dato, så kan det være at det plutselig kommer noe helt annet enn en dato der. For kanskje det var bare et tekstfelt som noen har skrevet inn dette her, og så plutselig kommer det andre ting. Hva gjør jeg da? Men da blir på en måte prinsippet i det hele tiden at det er bedre å gjøre det bra nok enn perfekt. Kanskje i noen tilfeller da er det bedre å bare si at det her gir ingenting videre. Hvis du legger sammen, kanskje du vil slå sammen disse navnene, at du drar den og slipper den opp og der, og så får du opp noe som gjør at du kan lage en sånn formateringsfunksjon, men så plutselig så kommer det et objekt i stedet for på etternavnet. Hvordan skal jeg håndtere det? Det er kanskje bedre å bare gi tilbake fornavnet. Sånn at jeg hele tiden på en måte prøver å gjøre det beste ut av det jeg får, og så, ja, sånn at man får noe ut i den andre enden. Og det tror jeg også er ganske ulikt enn mange sånne integrasjonsplattformer og integrasjonsverktøy, fordi der jobber man med strukturerne, og det er litt sånn der, de skal være sikre på at dette alltid vil være riktig og sånt, men det funker ikke med den målgruppen jeg har her, så jeg er nødt til å gjøre det sånn at det blir å få ut noe som du kan jobbe med og se at det er feil, enn å bare ikke, at det ikke funker. Ja. Er det ment kun for visualisering, eller skal det inn i noen databaser igjen? Ja, og det sa jeg kanskje ikke så mye om, men tanken er at det, på den andre siden så får du det ut på forskjellige måter. For den målgruppen her så vil det kanskje ofte være et REST-API eller GraphQL-API eller noe sånt som de får det ut i. Men det kan også være andre ting som ikke jeg har bygd enda. Og det er jo noen risikoer der da, ved at det ikke alt er, du kan ikke si helt sikkert hva ting er. Men det er jo sånn, dette er en reise, så jeg prøver å ta det fra en kant og følge disse prinsippene og se hvor jeg ender. Var det noe sånt du tenkte på? Hva var med usikkerheten rundt det? Ja. Jeg får litt kalde føtter hvis dette skal inn i databaser igjen. Hvis ja. Det er litt sånn omtrentelig, ja, så det skulle nevnt her i sted med litt sånn korrupsjon av data noen år eller måneder. Ja. Senere. Altså hvis det kun skal visualiseres på en webside og du skal ha en graf som sier at du har brukt 25% og sånn, så er det ikke så kritisk liksom. Mm. Men hvis dette her er personlige data eller andre ting, finansting, så får jeg kalle føtter. Ja, ja. Og det gjør jeg jo. Men jeg ser på en måte for meg et spekter her av integrasjonsjobber, der liksom det laveste er noe du nesten ikke kan kalle integrasjon, du bare bruker et API som er veldig definert, til sånne store integrasjoner med sånne enterprise-greier og store bedrifter og økonomiske data og sånt. Så tenker jeg at målgruppen for dette verktøyet er kanskje her nede et sted. Det er litt sånn enklere jobber, og der det ikke er så kritisk at alt er 100% korrekt. Det er bedre å få noe ut. Og så kan det være å finne løsninger på etter hvert som gjør det sikrere. Ja. Men har du jobbet mest med dataintegrasjonen der dataene forblir i de underliggende systemene, sånn at når dataene requestes, så må de være helt ferske fra originalsystemet, eller jobber du også med dataintegrasjonen der det reindekseres i Elasticsearch? Ja, og så jobber med det, ja. Ja. Mm. For du får litt sånn Kibana-følelse over at du kan ta dette og visualisere det med Kibana hvis du først får det pumpet over i en Elasticsearch. Ja, for det kan jo være at noe av dette her skal synkes i sånn nattlige jobber og sånt, eller caches opp, eller at det hentes bare første gangen og så blir det lagret eller noe sånt. Så det er egentlig ganske mange muligheter rundt det. Og det grunnen til at jeg jobber her er at jeg tror dette er veldig viktig å få til for at dette skal funke for målgruppen, og så er det nesten sånn ubegrenset hva man kan bygge rundt det da. Feature request? Ja. Kan vi også legge inn noen enkle datamappingsfunksjoner på veien? Ja. Det har du sikkert. For eksempel? Nei, hvis du får inn verdier som er av, ikke bare det du spesifiserer type, men kanskje du skal normalisere noen tall på veien. Ja. Ja,
yes-no til boolean. Yes, ja, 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 ja. Ja, det er tanken med dette, denne plussen, at her skal du kunne putte inn masse sånne ting, og du kan formatere tekster og gjøre om fra et format til et annet format, og, eller... Skalere noen. Ja, hvis du, eller hvis du har tatt inn for eksempel line items her nede, du begynte å ta inn for eksempel produktnummeret og navnet, så får du det som et array her, at du da også kan sette inn sånne ting der og filtrere hva du vil ha ut der, eller ja, det er ganske mye som man kan putte inn her da, for å massere dataene på denne måten. Så det er akkurat sånn det som er tanken. Og så er det også tanke om at dette skal, det skal være et skjema her, men dette skjemaet skal heller bli til ut fra mappingen, mer enn at man definerer det som sånn enkelt sånne. Så når man kommer hit, så kanskje man låser det også da, sånn at du... Hvis du har sagt at dette er dato, så får du aldri noe annet enn dato der. Det svarer kanskje også litt på din bekymring. At, men kanskje du får en tom dato da, eller ikke noe detalj, men at du får ikke på slutt en streng når du har sagt at det skal være en dato. Mm. Ja, tenk oss. Nå er det ikke så basert i JavaScript, men den måten du visualiserer JSON på, er det noe du skriver selv? Ja, det er det. Ja. Finnes det som noe komponent som andre kan bruke, så er det veldig fint, for jeg likte det veldig godt. Ja, så bra, ja. Hvis du også har en editor til det også, så vil jeg gjerne bruke det. Det er det jeg jobber mot her, da. Ja. Og dette er, jeg bygger det i React, så det er komponent. Mm. Den finnes forløpig i en lukka kodebase, men etter hvert kanskje den blir sluppet, ja. Også, ja, bare spør. Fokuserer du primært på ja, skriveoperasjonene er litt et mareritt i det her, så jeg starter med leseoperasjoner, og så har jeg noen tanker om hvordan jeg kan få det til, men jeg kan ikke si at jeg har løst det ennå helt, og der tror jeg altså det er vanskelig å teste da, for du må sende data inn i system, og så vet jeg ikke jeg her om det vil funke, ja. Ja, så rett og slett samme fokusert på bølkeoverføring av data, så snakker man at rett inn i at du skal kunne bygge topplevet, skal du kunne bygge en app som tar, gjør et request for å hente en bestemt record, og det er da å bli oversatt til et request til det underliggende systemet. Ja, det er, ja, sånn du beskriver det, akkurat sånn. Ja, ja. Ja. Så det kan være at dette blir et REST-API der du kan si jeg skal ha artiklen med denne ID-en, og så går det inn i systemet, og så sender jeg en riktig request og henter den og går tilbake igjen. Sånn. Ja. Eksempel, hvis du for eksempel har du som designer vil lage en SE, du ser på en måte Twitter-profilen til bruker, og Facebook-profilen ved siden av hverandre. Ja. Så du har rett galt i ditt system, og så har du gått ut av hverandre. Yes, ja. Og kanskje du har, gjort det, har sagt at du skal ha det i et GraphQL-grensesnitt, så gjør du bare, ja, henter du det du skal ha der, eller... Mm. Og så er litt av grunnen til at dette her kan funke da, som gjør at jeg ikke blir alt for stresset av det, det er jo at det siste prinsippet, som er at iterasjon er større enn spesifikasjon. For når man jobber med dette her, i hvert fall i de prosessene jeg ser for meg, så gjør man noe først, og så er ikke det slutten på det. I en litt for mange sånne integrasjonsprosesser så opplever jeg at det er litt sånn at du går til de som jobber med utviklingen med integrasjonen, og så må du si de rette tingene og gjøre alt komplett før de kan gjøre noen ting. Jeg var interaksjonsdesigner i et prosjekt i et stort norsk konsern som du kjenner. Og vi skulle lage minus eller sånn innlogget sider for bedriftskundene. Og jeg hadde da vært ute og snakket med bedriftskundene og hørte hva de trengte og hva de savnet og sånt, så derfor hadde jeg skissert opp håndtegnet en sånn ordreoversikt som jeg tenkte ville være en kjempeenkel sak, og der hadde jeg en kolonne som het ordredato, og jeg tok den til utviklerne og de bare lo, fordi ordredato, hva er det? De hadde 5-6 systemer i hvert fall som de skulle hente dataene fra på der, og alle hadde flere datoer der ingen het ordredato, og det kunne være forskjellige som var riktig i forskjellige tilfeller, så hva ville jeg ha? Og jeg hadde jo ikke sett dataene, jeg visste ingenting, men de forventet at jeg skulle kunne svare da, på hvilken av disse som var riktig, eller... Ja, så det var sånn, ja, det var det bråstopp, fordi jeg ikke kunne svare på alle og fylle ut alle feltene. Så det er jo også tanken her, da, at du, ja, det er 4 datoer her, jeg kan se de, jeg kan tenke hvem er riktig, og hente ut en av de, og så får vi det ut i grensesnittet, og så ser kanskje kunden at dette blir feil, og så kan jeg gå inn og endre igjen, og så vil det være en sånn prosess. Og så, her delegerer du den beslutningen til brukeren, for det er et best skap. Ja.
for målet er helt til å få dataene fram der det skal være, i stedet for å sitte og jobbe med det isolert der det kanskje ikke er så lett å ta de avgjørelsene. Og kanskje etter en måned så ser man at dette er feil, og så er det fortsatt mulig å gå tilbake og endre det. I hvert fall så lenge det bare vises. Det er litt kjedelig hvis det går inn i en database, for da ligger det jo masse feil der, men det er jo en del av gamet. Altså, det er fryktelig mye som dette her kan bygges ut av, og jeg vet at det er noe sånt jeg skulle ønske vi hadde på Netlife i hvert fall, når vi jobbet med sånne ting, og kunne bare få ut dataene og se det. Og det går an å... jeg har sett ideer om å legge inn sånn replay-ting her, at du kan gjøre et kall til et API, få ut dataene, og så kan du jobbe det og kjøre det gjennom flere ganger, uten at du må kalle den tjenesten hver gang. Og mye sånt som gjør at dette blir enklere å jobbe med. Da. Kanskje du også har varslinger i systemet her, for den vil jo da, denne datofeltet for eksempel, da, gjør den bare til data hvis den kan, men hvis det plutselig begynner å komme helt andre ting enn det har gjort før her, så kanskje det fanges opp, og så får du en beskjed om at her har det tydeligvis skjedd noe. Og så har de endret kanskje API-et på den siden her, og så kan de gå inn og endre det der. Så... Spørsmålet ja? Ligger litt sånn til siden, og det blir å diskutere litt her. Men liksom, her kommer jeg veldig fort inn på det som jeg synes er vanskelig med nye produkter. Dette, jeg ser absolutt nytt verdien etter henne, liksom med designer. Mye bedre å lære seg på en måte litt, for dette kan du når du har gjort det noen gang. Ja. Enn mot kunder alle som blir, så kunderne dine spør om. Men på en måte, hvordan priser du det? Ja, jeg skulle ønske du hadde svar, for det er veldig vanskelig. Ja, og så er det, det jeg har erfaring med så langt, det er at noen vil helst ikke betale for det. De tenker at dette er noe som nesten bare burde vært innbakt i andre ting, eller sånn, hvor lite kan vi komme unna med, mens noen av disse prosjektene er jo sånn at de kan være snakk om integrasjonsprosjekter på 1 million, liksom, som jeg på en måte erstatter her. Så, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, så det har jeg ikke noe, så jeg får ikke finne løsninger enda. Det er bare å jobbe fra en kant, også, for det er jo sånn at dette er jo, skal vi se. Ja, jeg kan si litt, dette er en benavne, arbeidsnavn i hvert fall. Og det finnes nå egentlig bare som noen sånne GitHub repositories. De fleste er åpne, jeg kommer til å gjøre en del av det open source. Og så er det noe som er privat, som er det jeg tenker at det er det som jeg kan tjene penger på i det her, men jeg har også lyst til å bare gi det meste videre, og det vil også være en trygghet for kundene mine etter hvert, fordi at hvis jeg slutter med dette, så kan de antageligvis ta noe av det videre med det som er open source. Og så har jeg en tanke om at det skal være en sånn skytjeneste der man logger seg inn og kan koble opp ting der, og så får du et API sånn som du kan hente ut. Men det må sikkert også være mulighet til å hente ut et Docker-image, for eksempel, som kan kjøre dette her i et annet nettverk. Så det er litt der jeg er nå med det, og det er en reise. Så jeg, som, når du spør om sånn den sikre, eller hva, kan man være trygg på dataene, at de ikke ødelegger i databasen, eller hva med skriveoperasjoner og sånt, så er det er ikke alt jeg har svar på. Og jeg synes ikke jeg er ikke helt der at jeg vil si at jeg har bevist at dette funker heller. Men jeg har fortsatt tro på det. Jeg har jobbet med det en stund. Også, ja, jeg vet ikke, det er bare mest bekymret for Stian som bestilte at bilskiltet hun lager med 0. Hæ? Hva var det for noe? Ja. Jeg har ikke alltid den er jo ledig i Norge. Det var vel en amerikaner som kjøpte seg sånn vanity plate med 0. Ja. Det som skjedde var jo at alle steder der det var tastet inn ugyldig data, for eksempel på bøter og lignende. De, nei. Han har jo fått tusenvis som bøter. Fantastisk. Fantastisk. Ja, han fortjener det her, de er bøtene. Men altså, ja, det er litt av fare med. Ja. Det er litt for smart... konverteringene, som er JavaScript og kanskje spesielt PHP, hvor en gjør fancy ting, og så er det null. Ja, hvis det er en teksttegn med null, så mener de sikkert null, og vice versa. Ja. Det er den som er litt sånn... Da har du TypeScript for the win. Ja. Ja, jeg sier ikke noe annet, det er bare... Du skal ikke gå veldig langt med å do what I mean før det er noe annet. Mm. Ja. TypeScript sliter jo runtime etter hvor man gir data. Jeg er forresten veldig glad i TypeScript, da. Det er det jeg bruker. Men de har på en måte tatt med seg noe av den der filosofien i JavaScript, og prøver å på en måte
passe det inn i den typinga. Men jeg tror i hvert fall det som leder meg litt i dette her er de prinsippene, og så er det en del sånne situasjoner der man må ta noen valg, og da prøver jeg alltid å helle mot disse prinsippene, selv om det kanskje vil være tryggere å gå den andre veien. For jeg tror det gir et annerledes produkt, og det gjør det lettere for folk å bruke dette her. Og så er det da, det gjenstår å se hva slags trøbbel som kan bli ut av det, men det kan være at det finnes løsninger på det også. Ja, så har du støtt på og håndtert situasjonen hvor kvesten med internettsystemet gjøres innenfor en brukerkontekst, og den brukeren skal kun ha tilgang til et subset ut av datene som er tilgjengelige. Altså for eksempel det underliggende systemet gjelder mange forskjellige brukere. Og, ja, sånn ja. Ja. Hvordan håndterer man problematikken med det å lage, faktisk introdusere et moderne autentiseringssystem på toppen av de gamle greiene som du integrerer mot? Ja, jeg har ikke gjort det enda. For de casene jeg har hatt, så er det på en måte en datamengde som skal flyttes. Og det jeg gjør sånn at er at dette grensesnittet er jo ikke ferdig, sånn at jeg setter opp løsninger med de komponentene jeg har. Så langt er jeg på en måte integrasjonsutvikler i dette her. Men jeg har en modell for brukerstyring og autentisering i det. Sånn jeg har tenkt så langt er at du får, når du gjør en sånn mapping som dette, så ender det opp i noe som er et skjema. Og så kan du si på skjema hvordan disse dataene skal styres. Om det da skal være sånn at det er noe i dataene som forteller hvem som skal ha tilgang, eller om det er andre regler som skal gjelde, på en måte. Altså minimum er jo at hvis det kommer noe inn som er autentisert, så skal det ikke kunne gå ut igjen uten at det er autentisert. Mulig er som å ha noen slags brukermapping, at kanskje en bruker i det systemet skal mappes mot bruker i et annet system, eller sånt. Men det er litt sånn, jeg har tenkt noen tanker der som jeg ikke har fullført enda. Men i hvert fall når det gjelder brukere, da, for å si sin egen data, så kan man jo si at du må være logget inn med den brukeren i den du ber om for å kunne få den, og sånne ting. Ja. Mm. Henter du bare data fra åpne API-er, og så ikke lukke API-er som på en måte ikke loggen for å få tilgang på? Jeg gjorde en integrasjon for lenge siden mot fiskeridirektoratet, bare sånn lukket greier som det på en måte må skrive NDA og fri, bare så gjerne betalt noe. Ja. Nei, det må jo kunne være på lukka API-er også, for det er jo ikke så mange som er fullstendig åpne. Så det er også litt sånn, en litt sånn kompliserende sak, hvordan man løser det på riktig måte. Og det kan være du fortsatt må skrive den NDA-en, fordi du tar ansvar for dataene når du henter det ut. Men, det er bare slett å skrive faktisk. Ja, og så er det jo, jeg har lagt, for mange av de systemene som har sånne her brukervennlige klikk og dra og sånt på integrasjoner, så har de på en måte noen systemer de har bestemt at de skal integrere seg mot. De har liksom Facebook og Google Analytics, og det er liksom på det nivået. Så her ligger jeg jo lenger ned med at du kan ta på en måte, sånn, i teorien et hvilket som helst system, få ut dataen og gjøre det du vil med dem. Så da kan du ta et sånt lukket system som er bygd av noen et sted, og så få ut dataen og bruke dem på den måten. Så lenge du klarer å treffe på den der autentiseringen da. Så jeg er spent også på hvor mange sånne autentiseringsmetoder jeg må... Det kan ikke være en eller to. Nei, sikkert ikke. Jeg gjorde på en dag. Det er jo litt... Jeg må bare si at det her skulle jeg veldig gjerne hatt for noen år siden, for prosjektet gjorde der jeg var veldig tydelig på at her må vi iterere, og nå lager jeg en prototype og sånn, og oppdragsgiveren hadde ikke fokus til å holde på med det i så mange måneder. Nei. Så når prototypen min var noenlunde brukbar, hvis du myste helt riktig, ja, så flyttet den pengene over i andre prosjekter. Ja, nemlig. Og da var jeg liksom akkurat begynt å komme til det stadiet at jeg kunne se på dataene. Ja. Nå kunne jeg begynne å jobbe for det. Mm. Og da var det stopp. Ja. Ja. Da er spørsmålet, hvor mye ville du betalt for det? Nei, jeg ville viderefakturert det akkurat så mye som jeg tenkte. Ja. Ja. Det ville vært en helt annen mulighet, at hvis jeg kunne begynne med å jobbe på den nivåen jeg ønsket å utforske, og så eventuelt skrive det i stein på en måte, med liksom ekte typing. Ja. Dette var jo minst en måneds utgift til å komme så langt for å slutte sammen. Det er oppdraget mitt, ja? Ja. Ja, mye lenger ned. Ja, og det kan du jo gi en risiko av en stund.
et spørsmål da. Du klart jo at altså, integrasjonsarbeid kan liksom være her nede eller her oppe, og du legger deg sånn cirka her. Ja. Men hvordan vet du at du skal legge deg der, og kan du få bli der? Jeg ser på meg at du har fått en del kunder. Så vil de ha litt skiftende behov. Ja, og de jobbene jeg gjør nå er lenger opp. Men det kan jeg gjøre fordi jeg sitter og koder det og kan sjekke at dette stemmer og sånt. Så det, men det vil jo være kundene mine som bestemmer hvor de legger seg da. For jeg vil jo ikke... Kunde, så har jeg først sagt at jeg trenger bare sånn enkelt. Ja, ja. Og så har jeg plutselig kommet en dag og sett. Jeg har fått, jeg må integrere mot noen som ikke har en restappi, de som har e-post hver natt klokken to. Ja, ja. Og den inneholder et vedlegg som er en XML-fil. Ja, og da kan det jo være at jeg lager en sånn adapter her som kan ta imot e-post og gjøre det om til XML, og så får du ut det også. Men du trenger ikke listen, du skal ikke nei. Og... Nei, det må jeg vel se litt underveis, men jeg er veldig bevisst på at jeg starter et sted, på en måte. Og jeg tror nok det med e-post kommer til å komme, faktisk. Men jeg prøver ikke å løse alle caser, for det er umulig. Og da sikter jeg liksom... Med... Nei, nei. Ja. Du kan på en måte jobbe deg her. Ja, jeg kan det. Og forløpig er det bare meg i dette her, fordi jeg synes det er såpass interessant å bare liksom jobbe ut de tingene jeg har tenkt på det fjellet, og se hvor det leder hen. Men på et eller annet tidspunkt så må jeg jo si at nå vet jeg hva jeg gjør, og få inn flere folk, og lage dette til større selskap og supportavdeling og sånt. Så det, og da kan man jo kanskje virkelig begynne å... Du skriver jo noen mer regler til å ha på et stort tavle her. Ja. Ja, ja. Ja, sant. Ja, veldig god prinsipp. Ja. Jeg kan si at vår største utgift, det er sånn i programvare, ja. Det er for å få en sånn en implementasjon av det som kalles fixprotokoll, som er en standard, men alle implementerer den så forskjellig. Ja. Så det finnes ikke to like. Nei. Så vi betaler veldig mye penger til et selskap, så gir oss en protokoll vi kan få oss til, og så tar de seg av integrasjonen. Ja. Ja, så de gjør dette her på en måte... Ja. De på en måte abstraherer alle disse implementasjonene. Riktig. Mm. Sånn at vi kan bare implementere deres protokoll, og så har de implementert 200. Det er en av de dummeste tingene jeg har. Det betaler vi mange tusen dollar for. Ja. Konvertert for eksempel CSV da, som et annet format som er ikke kjøres deg. Nei, jeg har også presentert dette her for eller andre steder. Det ene stedet så var det, de hadde så mye hat mot SOAP, at de sa hvis jeg klarte å ta ting fra SOAP til GraphQL for de, så ville de gi meg så mye penger som jeg bare ville ha, omtrent, for det var det verste i hele verden. Ja. Alright. Da gir vi ordet til siste mann.